Ikke sant? Man kommer fra en liten bygd som Øksfjord, så... Der inne var en sildoljefabrikk, han er forresten sendt til Peru eller Japan nå. Og folk i den tiden var veldig opptatt av å bevare arbeidsplassene sine og jobbe fryktelig, liksom. Og var villige til all slags besparelser, og det utnyttet de her fabrikkeierne seg veldig av. Liksom, de kom hele tiden med å klage på hvor dyrt det var å drive bedrift der oppe da. Og så hadde de fått hørselvern, husker jeg, et år. Og alle gikk rundt med de her øreklokken og skulle passe på hørselen sin. Og så begynte det å gå dårlig. Lodda svikta året etterpå. De laget en sånn forslagskasse om å spare inn penger for å få denne bedriften til å gå bedre. I alle fall for å minske utgiftene. De kunne ikke få tak i mer i Lodda. Men naboen vår, han skrev i alle fall, kanskje litt ironisk da, et forslag som gikk på at de kunne jo skjære av folk ørene og sy igjen holdene, så sparte de hørselvern i alle fall.